Lilja. Vind gjennom trær. Den gamle sover med hodet mot rekkverket. Barn spar i sand. Små spader, små hender, rekker hverandre bøtter. Den gamle våkner, går kroket gjennom parken. Musikk fra en høyttaler. Vind, barn, sol, varme. La mennesket leve. En kvinne langt borte på en benk leser i et magasin om kvinner. Legger det ned, tar en bok, leser. Sang fra høyttaleren. Trær vugges i vind. Spurv, svaler, barn, voksne, sol, varme. La mennesket leve. Kastanjene blomstrer i Tbilisi. Judastrærne på Jalta. Duft av magnolia i Alabama. I dag smilte Lilja til meg eller en spurv. Hun har skiftet til silkestrømper. Poplen bøyes sakte. Vind, sol, varme. La mennesket leve. Kirketårnet står stivt. Lilja har løsnet sitt hår. Det er sort med vind i. Kast ikke fyrstikker på gaten. Atombomber over Paris, Moskva, Lilja smiler ennå. Det er vår i Tbilisi. Vind, barn, sol, varme. La mennesket leve. Og så på hverandre for første gang. De så de var mindre enn fjellet de kom fra. Og havet jog mot dem med fingre av tang. De plantet et tre, for de tilhørte jorden. Selv om høsten var lav. Og de sådde i kulde og lovpriste regnet, som falt i en grøft og ble spilt. De fant seg en gud, bygget et tempel, diktet en frelse og fryktet en dom. Og de drømte en hyrde som skulle lede dem trygt inn til tåkene hvorfra de kom. Vinteren kommer, sa en mann til en kvinne. Min hud er for tynn, min hoste er hvit. Jeg har vandret et liv for å finne et opphav. Et liv underveis har brakt meg hit. Og folk stimlet sammen i grupper på stranden. Ingen vei gikk tilbake, ingen vei førte bort. Og skyene hang som et gitter på himmelen. Fuglene tidde og vannet ble sort. Bort. Kloder går under, og langt underveis fra hørte de sang. De så de var mindre enn fjellet de kom fra. Og havet jog mot dem med fingre av tang. Da tåken lettet, stirret alle omkring seg. Og så på hverandre for første gang. Skal vi tenke litt på hvem som har rett til å bære gevær? Bare sånn rent tilfeldig, en her og en annen der. Tenk på gamle landhandler Christian P. med sin hagle i skogen hver eneste helg, hver eneste høst. Han panger og skyter og bommer for det meste, det er så. Men hadde han truffet så ofte han ville, da hadde det faen ikke vært hara igjen i skogen. Da ville det vært stille, ja så faen. Tenk på OVM som er så forbanna på all slags pakk det stinker av. Kraftig fyr, når han blir soldat og kan dømme en jævel gjennom et sikt.
Da blir det faen ikke mange igjen av pakket på den andre sida, ikke faen. Da blir det stille når OVM får skutt fra seg. Tenk på fetter Petter, som ikke tåler kommunister, som ligger våken og skjelver for dem om nett. Så redd er han. Tenk på ham når han får sin bajonett til å stikke i hvem han vil som ikke er hans egne. Da blir det mange høl i kommunister rundt omkring, ja. Det kan du gi deg faen på, da blir ikke mange en av dem. Var det opp til ham, ikke faen. Tenk på presten Konrad W, som sier at hvis noen voldtok hans hustru eller datter, så ville han nok ikke kunne stå rolig og se på det. Hustruen kan han vel føle seg temmelig trygg for, slik som hun har utviklet seg. Men han har 6 døtre som har utviklet seg til det bedre og bedre og bedre. Så hvis noen kom inn der og... ja, da skulle det ikke bli mange tilbake av dem som ønsker at Bepulé andre manns døtre. Ikke søren. Tenk på Arne Q, som synes det er så viktig med idealer her i livet. Han leser biografier om sterke menn og vil at hans barn skal ha noe å se opp til, noe å slåss for som han selv. Han vil nok kjempe for alt hva han har kjært, skyte for å treffe. Om det bare ble nødvendig, ja, så faen. Tenk på meg, som er så redd for å dø. Jeg skyter først.